hver dag fram til julaften deler vi små musikalske øyeblikk. Sang, latter og ekte juleglede. Følg oss på Facebook og YouTube, og bli med på nedtellingen til jul. Multibilpleie i Sørreisa vil med denne luken sende en adventshilsen til alle sammen. Da åpner vi luken. God fornøyelse! Sørreisa mannskor takker Multibilpleie i Sørreisa for støtten. Følg oss gjerne i morgen for neste luke i adventskalenderen.